altså jeg liker alt det taktiske og alt det rundsykling og som ikke bare fysisk. Jeg synes det kult at det på en måte en idrett der det handler om posisjonering og ha litt flaks og mye forskjellig enn bare det å trø mange vatter. Jeg egentlig ikke så glad i at du må definere hva type syklist du for jeg hadde en lagvenninne tidligere også som var litt sånn jeg bare syklist på en måte, altså sånn, det jeg vil er å vinne sykkelløp, og for meg betyr det på en måte ikke så mye hva løpet det er. Det er bare om å være først over målstreken. Men jeg vil jo på en måte definere meg som en klassikerrytter, og det er der jeg har lyst å prestere, og det er jo de løpene jeg drømmer om å vinne.